Welcome to Flexi Kashmir. Ah. Hallo. Hva mener du? The people. But the people took my help. I sold to servants, servants of slaves, lying in the wet night graves. They're all there. It's not sugar. It's sugarless gun. Man har jo en tendens til å si at det smaker balla av kjeften din, og det smaker jo... Hvem har en tendens til det? Det smaker jo ikke digg, og det er en hel dag med kaffe og snus. Ja, men du har jo ikke en hel dag med pung i den. Nei, ikke sant. Takk for. Da er jeg kjent da. Da blir du fresh. Ja. Ah. Her begynner du da. Ah. Oh, ja. Det renser seg opp. Jeg klarer å lufte og puste og sånt. Let's all dance for mine. Kasu kids, we hate ya. Kasu kids. Word. Finns det kasu-gitarer? Hæ? Har sikkert... Sånn der elektrisk... Åh, nei! Tangent-gitarer, vet du, for alt. Hva er det sånn, da? Prince er så jævla heit når han har en konsert hvor han drar frem en sånn dritsvær sånn tangent-gitar. Bare gjerne. Og så kaster han fra seg til en eller annen sånn der modelldame som kommer og plukker alle instrumentene etter han. Når han er ferdig, liksom. Og så begynner han å gå ned på gaten og sånn. Han er jævlig fett. Jeg visste ikke at han skrev sin head om Connor sin... Ja, det stemmer det. Nothing compares. Ja, ja, ja. Det var fun facts. Facts for the fun. Han bare... Gugg ut allerede. Han bare... Det er vel ikke... Rive opp noen tekster, det er greit det. Ikke noen tekst? Det er du pugga. Skal vi lese hva som står her? Quality drum should already have a good bearing edge. Jeg har ikke bart. Hæ? Jeg har ikke bart. Bear? Nei, jeg har feil. Ikke beard. It is a good idea with any drum to add lubrication. What? To the lugs. To the what? Du skal ha... To the lugs. Hva er lugs for? About every third head change. Jeg hører bare lubrication og et eller annet om head.
Preview, vet du. Det her skal ikke fly ut, du. Goodbye, world. We suck.